Ja, det den å fortelle deg. Ja, var det. Når jeg var liten en gang, ute i skogen her, gravde jeg ned noe som, ja, narkotika. Og det har masse penger. Jeg vet det. Jeg tenkte vi kunne finne det og få masse penger for det. Blir du med på? Se på kartet her. Hva hørte du da? Synes jeg hørte det. Følte du noe etter deg?